VM i Falun endte med 4 gull for Petter Northug. Det var comebacket hele Norge forventet. Det krevdes av Petter Northug. Han krevde det av seg selv. For hans nærmeste, de som var der da alt så ut til å ligge i grus, var det livsviktig, akkurat som for Petter. Hele prosjektet er på en måte avhengig av å få et gull. Så enkelt er det. De neste 50 minuttene skal vi være med Petter Northug, familien og støtteapparatet gjennom VM i Falun. Her feirer vi. Jeg har lyst til å bli verdens beste langrennsløper igjen. Nesten så vurderer jeg at vi bare sender ut en pressemelding at jeg trekker meg. Jeg har allerede sendt ut det med at du har fått sparken. Det ligger så jævlig mye i bunnen her. Noen ganger er ikke et skirenn bare et skirenn. Noen ganger er det mye viktigere enn det. Dimensjonene på det som venter i Falun kan hverken Petter Northug eller noen andre forutse. Nå er datoen 12. februar 2015. Petter Northug er i Granåsen i Trondheim og gjør unna den siste treningsøkta på norsk jord før VM. Han har med seg sin trener Stig Rune Kveen. Det er jo en historisk dag da. Det er jo 9 år, akkurat 9 år siden, at Petter hadde den siste finpussen før han dro til Falun og tok sin første World Cup-seier. 9 år siden så endte jo med suksess, seier i Falun, og jeg tror faktisk det ligger an til at han klarer det i år også. Nei, det er faen av valgbeint. Det er fulle mugga. Det er sånn lys som lukter jævla godt. Det lukter akkurat som det gjør når jeg kommer inn etter 3 timers. Der blir det mer romantisk nå også. Etter hvert 3 uker i seien, så er det... Så det skal gå fint, ja. Petter har planen klar for VM som venter. Hold meg i bakgrunnen. Hold meg veldig anonymt i bakgrunnen. Det er planen. Nå har vi med det vi trenger, tror jeg. Der, der og der. Da er vi snart klart til avreise. Voilà. Ja, nå har vi gjort unna de siste forberedelsene, og det føles veldig bra. Så Falun, nå kommer jeg. Takk. VM på ski, langrenn, det er det ultimate innen norsk idrett. Et verdensmesterskap i vår nasjonalidrett. Dette er vår Superbowl. Denne gangen med erkefienden Sverige som arrangør. Her skal det straks koke i 12 dager med Petter Northug i hovedrollen. Petter Northug har vært kongen av langrenn siden han slo igjennom i 2006. Helt frem til OL i Sotsji. Da abdiserte han. Et mislykket mesterskap uten en eneste medalje. Kan Petter komme tilbake igjen i Falun? Det er tirsdag, 2 dager før VM starter. Teamet til Petter har ankommet huset de skal bo i under VM, et par steinkast unna stadion. Huset er hjertet til Team Northug under VM. Pust inn. Pust ut. Petter bor selv på utøverhotellet sammen med landslaget. Hvordan føles det som har vært i området rundt her i dag? Hvordan var det å våkne? Greit. Som den eneste i langrennssirkuset har han med seg sitt eget team til VM. De holder til i dette huset. Og Petter er innom denne basen daglig. Her får han behandling og diskuterer strategi med teamet sitt. Her bor blant annet de 2 viktigste menneskene i støtteapparatet til Petter. Manager Are Sørum Langås og trener Stig Rune Kveen.
Nei, vi har vært og kjørt noen hurtighetsdrag inn på oppløpet. Og det var mørkt, så det var ingen som så oss. I dag er det tirsdag, og så braker det løs med sprint på torsdagen. Jeg tror han går rundt med i hvert fall de rette tankene. Ingen er tøffere i hodet enn Petter, og ingen tåler smerten som skal til for å lykkes i et skirenn heller bedre enn Petter. Så jeg tror han tenker helt riktige tanker i forhold til å få ut maksimalt i skisporet, det er jeg helt sikker på. Så her, jeg gav det til han for å teste. Ikke dårlig. Oi. Spennende. Kan jo være hva som helst. Oi. Det er jo, den her må være det da. Den er jo sikkert, det står sikkert en plass. Hva er det? Svensk buff? Ja. Det der er bedre enn kjør over huet da. Ta bildet og legg på Facebook-siden her. Ja, skal du. Du får kalle det en hyllest da. Hvem er dette? Hvem er dette? Vinn fete premier. De snakker om det hjemmekontoret til Nare bort på hotellet mitt. Det eneste de snakker om, så er jeg egentlig ganske fornøyd. Hvor er det, og hvem er det som slipper inn, og hvordan skjer det ut, og den skriveren har med hos modell, det er den nyesen. Går det på bange sin, eller? Ja, det sitter en ute og sykler her når alle skal pynte ut. Tråkker på storskiva når det skal pyntes ut to sider. Da må på sykkelsko og tråkke begge veier. Nå er det god stemning. Men det kunne fort vært annerledes. Fjerde mai 2014 krasjet Petter Northug i rundkjøringen i General Bangsvei i Byåsen. Han hadde en passasjer i bilen og en promille på 1,65. Bilen de kjørte traff en lyktestolpe, fløy gjennom luften og endte opp med å brase inn i autovernet. Petter løp fra åstedet, mens passasjeren var igjen i vraket, lettere skadet. Alt i alt det komplette havari. Det var jo en hendelse som absolutt ikke skulle ha skjedd, og som jeg skammer meg veldig over. Jeg bare følte at verden raset sammen, og jeg vurderte å bare takk for meg å reise så langt unna som det gikk an å komme. I timene og dagene etterpå ble Are og Stig Rune svært viktig. Og Petter sa jo det, at nå er alt over. Jeg så jo med en gang hvor brutalt det var. Og selvfølgelig helt naturlig og helt forståelig, men også veldig uvant å se Petter Northug sånn. Min måte å håndtere det på, det var å bruke mine egne trøkker, mine egne smeller og opplevelsene av at det blir bedre, det blir likere, selv om det helt sikkert ikke føltes sånn akkurat der og da. Alle gjør feil i livet, men klart det her var en grovere overtredelse. Det var et litt spesielt møte med Petter første gangen etter smell. Det var det. Han kom jo hjem til meg, og det var fire dager etterpå. Han overnatta en natt der til meg, og dagen etterpå så var vi i gang med treninga. Stig Rune sto klar når jeg kom hjem igjen og skulle begynne å trene. Så det er jo ikke, igjen, det er ikke noe jeg kan forvente, men han gjorde det, og det betyr mye for meg. Da var jeg revet av treningsøkt. Men jeg tror jeg sa noe som at her er bra det. Nå er vi i gang. Nå kjører vi på. I morgen er en ny økt. Petter og hele team Northug har etter beste evne prøvd å legge hendelsen bak seg. Petter har fått en rettskraftig dom. Han skal sone med fotlenke når sesongen er ferdig. Det har vært en formidabel sommer og høst.
Peter har trent steinbra og gjort jobben han skulle, og begge to vet hva som må til og hvor mye trening som må legges i banken før vi prester i et mesterskap. Men totalkollapsen 4. mai er ikke det eneste som ligger i bakhodet på Team Northug før VM starter. Petter har i tillegg kommet fra sin første mislykkede mesterskapssesong. Ja, det var mislykket OL-sesong, og jeg fikk ikke ting til å stemme. Jeg var syk i for lang periode. Jeg prøvde å komme tilbake. Klarte å gå en del gode renn, men under OL så holdt ikke. Og så fikk vi hendelsen 4. mai, så klart da var vi på bunn. Klarte å starte derifra og jobbe mot målene som vi setter oss ned i Falun. De er tøffe, de. Petter har jobbet hardt gjennom hele året for å være klar til VM. Han har gitt oss tillit til å passe på ham, og han vet at han har en sjanse. Nå har du ikke noe valg. Skal du tilbake nå, så må du begynne tvert. Nå går startskuddet. VM i Falun er Petters viktigste mesterskap noensinne. Det er han og resten av teamet smertelig klar over. Det må jo være så ærlig at hadde det ikke vært et mesterskap i år, så hadde det vært vanskelig. Altså. Men heldigvis så er det, og det er i Sverige, og det er jeg takknemlig for. Man går ut for å vinne så mange gull som overhovedet mulig. Det er jo ikke noe tvil om det. Det er ikke noe annet som vil. Det er viktig å ta seg tid til å komme på at dette ikke er en selvfølge. Men det er jo et bevis på at det går an å reise seg, selv om man mislykkes ganske brutalt. Det er litt lett å glemme, for vi er litt bortskjemt med Northug-gull. Men det er ingen tilfeldighet at han reiser hjem fra mesterskap etter mesterskap med gull i bagasjen. Han, skal du bli verdens beste, så må du gjøre den beste jobben, og det gjør Petter. Tilbake i Falun er det endelig dags for første øvelse, sprinten. Det er en spent stemning, klart det er det. Jeg sier at vi har gått og gledet oss til at det starter, så begynner man å kjenne på det når det nærmer seg. Da får du ikke gjort noe mer. Alt er utenfor rekkevidde og utenfor det du får gjort noe med selv. Det er ikke noe god følelse. Ja, må leve. Ja, må leve. For en dag, for en strålende dag å ta gull på. Jeg tippet sølv på Thomas og gull på Peter. Gull! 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 Kom her! Are og Stig Rune har begge grunn til å være nervøse. Det er ikke bare Petter som får kjenne konsekvensene av et fiasko i VM. De to har satt alt på vent for å få Petter tilbake i toppen. Hele prosjektet er på en måte avhengig av at vi, selv om vi ikke går ut og sier det, så er vi helt avhengig av at vi får et gull. Så enkelt er det. Det sier vi ikke i media, for det er en litt sånn uskreven regel i idrett at du må ingenting. Men vi må ha gull. Vi hadde vel egentlig ikke noe valg, men det er på en idrettsarena, og det er utenørsidrett, så du vet jo aldri hva som kan skje. Jeg skal takle nederlag like bra som jeg takler medgang da, når det går bra. Men klart, hodet mitt ville ha noe helt annet denne gangen. Hodet mitt ville ha gull.
Mai og Jon Nordtug er også på plass i Falun for å følge sønnen under VM. Det at han faktisk greide å stengt ut alt som har skjedd etter hendelsen, slakte i både lokal, regional og nasjonalaviser, som aldri tok slutt. Så han imponerer meg med det at han faktisk greide å ta tråden og faktisk stenge ut alt og bare gjøre jobben og bevise at det var i hennes 4. mai, men det er henne som er Petter. Det jeg tenkte var kanskje at han var lei. Nå var han lei til å gå på ski, og det er en ærlig sak. Det er lov til å bli lei. Jeg skjønner jo at de blir lei til å gå på ski. At du bare var lei alt i jobb. Du har lyst til å bare gjøre noe helt annet. Mai og Jon har ikke bare én sønn som skal ut i ilden i dag. Brød. Brutalt det var. Og selvfølgelig helt naturlig og helt forståelig, men også veldig uvant å se Petter Northug sånn. Min måte å håndtere det på, det var å bruke mine egne trykker, mine egne smeller og opplevelsene av at det blir bedre, det blir likere, selv om det helt sikkert ikke føltes sånn akkurat der og da. Alle gjør feil i livet, men klart det her var en grovere overtredelse. Det var et litt spesielt møte med Petter første gangen etter smell. Det var det. Han kom jo hjem til meg, og det var 4 dager etterpå. Han overnatta en natt der til meg, og dagen etterpå så var vi i gang med treninga. Stig Rune sto klar når jeg kom hjem igjen og skulle begynne å trene. Så det er jo ikke, igjen, det er ikke noe jeg kan forvente, men han gjorde det, og det betyr mye for meg. Det var i revet av treningsøkt. Men jeg tror jeg sa noe som at her er bra det. Nå er vi i gang. Nå kjører vi på. I morgen er en ny økt. Petter og hele Team Northug har etter beste evne prøvd å legge hendelsen bak seg. Petter har fått en rettskraftig dom. Han skal sone med fotlenke når sesongen er ferdig. Det har vært en formidabel sommer og høst. Petter har trent steinbra og gjort jobben han skulle. Og begge to vet hva som må til og hvor mye trening som må legges i banken før vi presterer i et mesterskap. Men totalkollapsen 4. mai er ikke det eneste som ligger i bakhodet på Team Northug før VM starter. Petter har i tillegg kommet fra sin første mislykkede mesterskapssesong. Ja, det var mislykket OL-sesong, og jeg fikk ikke ting til å stemme. Jeg var syk i for lang periode. Jeg prøvde å komme tilbake. Klarte å gå en del gode renn, men under OL så holdt ikke. Og så fikk vi hendelsen 4. mai, så klart da var vi på bunn. Klart å starte derifra og jobbe mot målene som vi setter oss ned i Falun. De er tøffe, de. Petter har jobbet hardt gjennom hele året for å være klar til VM. Nå har vi med det vi trenger, tror jeg. Der, der og der. Da er vi snart klar til avreise. Ja, nå har vi gjort unna de siste forberedelsene, og det føles veldig bra. Så Falun, nå kommer jeg. Ha det godt. VM på ski, langrenn, det er det ultimate innen norsk idrett. Et verdensmesterskap i vår nasjonalidrett. Dette er vår Superbowl. Denne gangen med erkefienden Sverige som arrangør. Her skal det straks koke i 12 dager med Petter Northug i hovedrollen. Petter Northug har vært kongen av langrenn siden han slo igjennom i 2006.
helt frem til OL i Sochi. Da abdiserte han. Et mislykket mesterskap uten en eneste medalje. Kan Petter komme tilbake igjen i Falun? Det er tirsdag, to dager før VM starter. Teamet til Petter har ankommet huset de skal bo i under VM, et par steinkast unna stadion. Huset er hjertet til Team Northug under VM. Petter bor selv på utøverhotellet sammen med landslaget. Hvordan føles det å ha vært i området rundt her i dag? Hvordan var det å våkne? Greit. Som den eneste i langrennssirkuset har han med seg sitt eget team til VM. De holder til i dette huset, og Petter er innom denne basen daglig. Her får han behandling og diskuterer strategi med teamet sitt. Her bor blant annet de to viktigste menneskene i støtteapparatet til Petter. Manager Are Sørum Langås og trener Stig Rune Kveen. Vi har vært og kjørt noen hurtighetsdrag inn på oppløpet. Og det var mørkt, så det var ingen som så oss. I dag er det tirsdag, og så braker det løs med sprint på torsdag. Jeg tror han går rundt med i hvert fall de rette tankene. Ingen er tøffere i hodet enn Petter, og ingen tåler smerten som skal til for å lykkes i et skirenn heller bedre enn Petter. Så jeg tror han tenker helt riktige tanker i forhold til å få ut maksimalt i skisporet, det er helt sikkert. Så her, jeg gav det til ham før du har testet. Ikke dårlig. Oi. Spennende. Kan jo være hva som helst. Oi. Det er det som er hendet. Den her må være det da. Den jo sikkert, det står sikkert en plass. Hva er det? Svensk buff? Det der er bedre enn kjør over hodet da. Ta bildet og legg på Facebook-siden. Ja, jeg skal gjøre det. Hva er det en hyllest da? Hvem er dette? Hvem er dette? Vinn fete premier. De snakker om det hjemmekontoret til Nare bort på hotellet mitt. Hvis det er det de snakker om, så er jeg egentlig ganske fornøyd. Hvor er det, og hvem er det som slipper inn, og hvordan skjer det ut, og den skriveren har med hvordan modell er det nyesen. Går det på bandet sin, eller? Ja, det sitter en ute og sykler her når alle skal pynte ut. Tråkker på storskiva når det skal pyntes ut to sider. Da må på sykkelsko og tråkke begge veier. Nå er det god stemning. Men det kunne fort vært annerledes. Fjerde mai 2014 krasjet Petter Northug i rundkjøringen i General Bangsvei i Byåsen. Han hadde en passasjer i bilen og en promille på 1,65. Bilen de kjørte traff en lyktestolpe, fløy gjennom luften og endte opp med å brase inn i autovernet. Petter løp fra åstedet, mens passasjeren var igjen i vraket, lettere skadet. Alt i alt det komplette havari. Det var jo en hendelse som absolutt ikke skulle ha skjedd, og som jeg skammer meg veldig over. Jeg bare følte at verden raset sammen, og jeg vurderte å bare takk for meg å reise så langt unna som det gikk an å komme. I timene og dagene etterpå ble Are og Stig Rune svært viktig. Og Petter sa jo det, at nå er alt over. Jeg så jo med en gang hvor... VM i Falun endte med 4 gull for Petter Northug. Det var comebacket hele Norge forventet. Det krevdes av Petter Northug. Han krevde det av seg selv. For hans nærmeste, de som var der da alt så ut til å ligge i grus,
var det livsviktig. Akkurat som for Petter. Hele prosjektet er på en måte avhengig av å få et gull. Så enkelt er det. De neste 50 minuttene skal vi være med Petter Northug, familien og støtteapparatet gjennom VM i Falun. Her feirer vi. Jeg har lyst til å bli verdens beste langrennsløper igjen. Nesten så vurderer jeg at vi bare sender ut en pressemelding at jeg trekker meg. Jeg har allerede sendt ut det med at du har fått sparken. Det ligger så jævlig mye i bunnen her. Noen ganger er ikke et skirenn bare et skirenn. Noen ganger er det mye viktigere enn det. Dimensjonene på det som venter i Falun kan hverken Petter Northug eller noen andre forutse. Nå er datoen 12. februar 2015. Petter Northug er i Granåsen i Trondheim og gjør unna den siste treningsøkta på norsk jord før VM. Han har med seg sin trener, Stig Rune Kveen. Det er jo en historisk dag, da. Det er jo akkurat ni år siden, at Petter hadde den siste finpussen før han dro til Falun og tok sin første World Cup-seier. Ni år siden så endte hun med suksess, seier i Falun, og jeg tror faktisk det ligger an til at han klarer det i år også. Nei, det er faen meg valgt. Det er fulle mugga. Det er sånn lys som lukter jævla godt. Det lukter akkurat som det gjør når jeg kommer inn etter en 3-timers. Der blir det mer romantisk nå, altså. Utover 3 uker i seien, så det skal gå fint, ja. Petter har planen klar for VM som venter. Hold meg i bakgrunnen. Hold meg veldig anonymt i bakgrunnen. Det er planen. Han har gitt oss tillit til å passe på ham, og han vet at han har en sjanse. Nå har du ikke noe valg. Skal du tilbake nå, så må du begynne tvert. Nå går startskuddet. VM i Falun er Petters viktigste mesterskap noensinne. Det er han og resten av teamet smertelig klar over. Må jo være så ærlig at hadde det ikke vært et mesterskap i år, så hadde det vært vanskelig, altså. Men heldigvis så er det, og det er i Sverige, og det er jeg takknemlig for. Man går ut for å vinne så mange gull som overhovedet mulig. Det er jo ikke noe tvil om det. Det er ikke noe annet som vil. Det er viktig å ta seg tid til å komme på at dette ikke er en selvfølge. Men det er jo et bevis på at det går an å reise, selv om man mislykkes ganske brutalt. Det er litt lett å glemme, for vi er litt bortskjemt med Northug-gull, men det er ingen tilfeldighet at han reiser hjem fra mesterskap etter mesterskap med gull i bagasjen. Han, skal du bli verdens beste, så må du gjøre den beste jobben, og det gjør Petter. Tilbake i Falun er det endelig dags for første øvelse, sprinten. Det er en spent stemning, klart det er det. Jeg sier at vi har gått og gledet oss til at det starter, så begynner man å kjenne på det når det nærmer seg. Da får du ikke gjort noe mer. Alt er utenfor rekkevidde og utenfor det du får gjort noe med selv. Det er ikke noe god følelse.